Så la oss forsøke å få en oversikt her. Norge, paradis for en som etablert, rik, hvit. Skogbranner, isbreer og Greta Thunberg. Forholdsvis uinteressant. Hun kunne blitt en fantastisk merkevare om hun ville. Produkter approved by Greta. Folk hadde kjøpt som blinde høns. Reklamefilmer med øystater som synker. Kjøp Gretas caps. Mennesker som drukner i Middelhavet. Jenter i Afghanistan får ikke lære å skrive og lese lenger. Sorry. Jeg sier at jeg bryr meg, men det gjør jeg egentlig ikke. Jeg kunne alltid ønske at verden var annerledes, men den ikke det. Jeg blant den ene rikeste prosenten av befolkningen i Norge som mottar en femtedel av all inntekt. Og da spiller det liten rolle hva du ønsker deg. Jeg har uansett sluttet å ønske meg ting, fordi det jeg ønsker meg, det kjøper jeg. Så hvordan havnet jeg her? Hvordan kan en 50 år gammel mann som til synlaten har alt på stell i livet ende opp her? Det kommer til å kreve litt forklaring. På samme måte som det her. Eller det her. Og vi tre ikke engang de som mest fucked up.